Hei og velkommen til webinaret igjen. Jeg heter Idun Rosenfelt, og jeg er produktsjef for hest i Felleskjøpet, ansvarlig for championforumet. Og så har jeg med meg Jon Anders Nesse. Ja, jeg er utviklingssjef for championfora i firma som heter Felleskjøpet for utvikling, som driver med forskning og utvikling på de her championfora. Og vi skal jo ha webinar igjen. Vi har hatt en rekke webinarer før, og disse webinarene ligger ute på vår nettside www.felleskjop.no/champion. Der kan dere finne alle webinarene i opptak, og der legger vi også ut dette webinaret her sånn i opptak. De kommer til å ligge ute i morgen ettermiddag. Vi har flere folk med oss som sitter på chatten. Så dere må gjerne stille spørsmål underveis. Vi svarer ut, eller teamet svarer ut det de greier underveis. Og så blir vi sittende litt etter webinaret også og svare på de spørsmålene som vi ikke har rukket underveis. Så bare still spørsmål i chatten. Vi har også lagd en quiz denne gangen også, hvor vi trekker tre vinnere av en overraskelse fra Champion. Det blir lagt ut i selve Facebook-arrangementet i løpet av sendingen. Så der kan dere gå inn og svare på noen spørsmål som jeg tror blir enkle for dere når dere har hørt webinaret. Og så er det noen spørsmål også med muligheter til å gi tilbakemeldinger til oss om webinaret og hva annet vi kan bli bedre på. Så da er vi klare til å snakke om dagens tema, som er fôring av avlshopper. Og i dag så skal vi gå gjennom årshjulet for avlshoppa. Vi starter med tiden før følling, og vi skal også si litt om det som foregår rundt føllingstid. Vi skal snakke om den tiden med maksimal melkeproduksjon, som kanskje er ekstra krevende for hoppa, og også hva som skjer gjennom beitesesongen. Og så runder vi av med hva vi gjør med fôring av hoppa rundt avvenning. Og vi skal ha et webinar neste uke, om nøyaktig en uke, om fôring av unghesten. Så i dag så konsentrerer vi oss om fôring av avlshoppa. Og dere brenner kanskje med spørsmål om fôring av unghesten og følge. Og der håper vi at vi kan gi dere mye svar neste gang, men i dag så er fokuset på hoppa. Og når vi kommer til avlshoppa, så er det følger jo det vi kan kalle et årshjul, fordi mange avlshopper går jo drektige og får et føll i året. Så det her er det gjentagende fôringsendringer som følger da hoppas årshjul. Og vi kommer til å følge hoppa gjennom drektigheten. Det er alltid lurt å starte med det som skjer først, så vi starter med at hoppa nettopp har blitt drektig. Og så følger vi gjennom drektigheten, gjennom føllingen, gjennom melkeproduksjonen, den topplaktasjonstiden og så avvenningstiden. Og så er vi i gang igjen med de første to tredjedeler av neste drektighet. Så da kan du overta litt, Jon Anders. Ja. Jeg tenkte at vi skulle starte opp litt med å si litt om hvordan energibehovet til avlshoppa endrer seg gjennom hele det her årshjulet, som vi valgte å kalle det. Og her har vi satt opp en figur som vi har prøvd å illustrere hva som skjer utover vedlikeholdsbehovet, eller det behovet som hoppa da i utgangspunktet har for å leve og eksistere, før det ble bedekt og ble drektig. Og så ser vi på hva som kommer i tillegg som følge av at hun nå har blitt drektig og etter hvert skal følge og skal over i en laktasjon. Så her har vi satt 100% av vedlikeholdsbehovet. Det er det som hoppa trenger da før er drektig. Og videre oppover da, opp til 200%, det vil da tilsvare det dobbelte av det jeg trengte før jeg var drektig. Så hvis vi tar oss bortover her sånn, så har vi drektigheten først, og vi har slått sammen de første 7 månedene av drektigheten. For der pleier vi å si at det er ingen særlig økning i energibehovet som følge av at hoppa nå har blitt drektig. Det begynner å skje litt mot
den 8. måneden, og vi ser her at vi da går opp en 25-30% i energibehovet da inn i den siste tredjedelen av drektigheten og fram mot følging. Så ligger vi på ja, rundt 30% over det jeg trengte før jeg ble drektig. Så ser dere her rundt følging, så får vi et voldsomt hopp. Og det er fordi at nå skal mjølkeproduksjonen i gang. Nå skal virkelig ting begynne å skje. Nå kreves det mye energi i fôrrasjonen til hoppa. Og vi ser at det stiger litt utover fordi at høylaktasjon sier vi er andre, tredje måned. Og her er vi på desidert høyeste. Det er 200% over vedlikeholdsbehovet. Og sammenligner vi det her med en løpshest eller en hest i trening, så er det det som vi ofte definerer som intens trening. Og det er det veldig, veldig få hester som faktisk skal fôres så mye. Det kan være noen galopphester og kanskje noen bravhester når de går mye løp, men ellers så er faktisk avlshoppa den hesten hvis den har størst utfordring med å fôre tilstrekkelig med energi i denne perioden som vi kaller høglaktasjon. Så ser vi videre at det synker utover. Det avtar når føllet vokser og mjølkemengden etter hvert avtar. Vi skal si litt mer om det etter hvert, men det er greit å ha et bilde på det her nå i starten, sånn at vi vet litt hvordan det ser ut. Og når vi nærmer oss avvenning og til slutt følget skal leve for seg selv, og avlshoppa da ikke lenger har noe føll ved foten, så er vi tilbake igjen på vedlikeholdsbehovet, sånn som her når vi starter. Og noen hopper er kanskje bedekt igjen i løpet av den perioden her sånn, men da må vi på en måte tilbake igjen og se her at det var veldig lite de første 7 månedene av drektigheten, så det gjør ingenting med den kurven ut i det området her sånn. Så vi kan på en måte sette opp en liten sånn huskeregel fra den kurven her, at hoppas energibehov i høglaktasjon er det dobbelte av vedlikeholdsbehovet. Det er det mest ekstreme vi kommer ut for når det gjelder fôring av hest, så den er litt viktig å ha med seg. Og så hvis vi skal si litt mer da om hva som har skjedd gjennom den perioden her sånn. De første 2/3 som var den grønne pila på årshjulet vårt, som vi sa at ikke det skjedde så mye med energibehovet, så er det fordi at det skjer veldig liten utvikling av føllet eller fosteret. Det er snakk om indre organer som skal utvikles, og det er sakte tilvekst. Og i de 3 første månedene så snakker vi om at fosteret vokser ca. 5 gram om dagen. Og når det da kommer opp i 3 måneders alder, så er det kanskje kommet opp på en snau halv kilo, eller kanskje ikke mer enn 400 gram. Så det er grunnen til at vi ikke skal øke mye på fôremengdene til hoppa i den perioden her. Men det er selvsagt veldig viktig at vi har en rett ernæring i den perioden her, sånn, men vi skal ikke maksimere den. Det er ikke om å gjøre å fôre alt for mye i den perioden. Når vi kommer mot siste tredjedel av drektigheten, når det liksom har gått 8 måneder, så har fosteret klart å legge på seg fram til 12-14 kilo. Det vil si at det har vokst rundt 90 gram om dagen i den perioden der sånn. Og det er noe mer der enn i de første 3 månedene, så det er, men det er ikke veldig energikrevende, men riktig balanse på næringsstoffa, både protein og vitaminer og mineraler er viktig å ha kontroll på her, for den ernæringen vi gir hoppa, den påvirker hvordan det fosteret her vokser. Og da er det også viktig at man ikke overfôrer med energi. Så oppsummert så er det at vi beregner ingen ekstra behov for energi eller protein til fostervexten i den perioden her sånn.
Og vi må også huske på at det er noen hopper som faktisk blir trent i begynnelsen av drektighetstida, og noen går jo til og med løp for de første 2-3 månedene, hvis det er snakk om løpshester. Så man må selvsagt huske på at hoppa skal ha nok energi til den aktiviteten han driver med, men ikke noe ekstra, fordi jeg er drektig da, som sagt. Ja, så hva gjør vi da? Hva gjør vi, hvordan skal vi fôre hoppa av disse to tredjedelene? For mange så er det dekkes behovet til hoppa med god tilgang til godt grovfôr. Og da snakker vi altså om proteinbehovet og energibehovet. Om hoppa ikke blir trent hardt og står på fri tilgang til grovfôr, så er det mange hopper som får dekt energi- og proteinbehovet sitt gjennom grovfôret alene. I den perioden her så anbefaler vi at vi har et grovfôr som ikke har et veldig høyt proteininnhold. Samme som for andre voksne hester, så anbefaler vi mellom 40 og 65 gram per kilo tørststoff i grovfôret. Men selv om energi- og proteinbehovet ofte blir dekt, så er det veldig sjelden at vitamin- og mineralbehovet blir dekt gjennom grovfôret alene. Det er så sjelden at vi kan egentlig se bort fra det. Fordi grovfôret vårt inneholder stort sett ikke nok vitaminer og særlig mineraler til det. Og det vi kan gjøre da, er at vi legger til enten et spor i Champions in blå serie som er tilsatt vitaminer og mineraler til å dekke behovene og spesialtilpasset til norsk grovfôr. Har ikke hoppa behov for ekstra energi og protein, så kan vi like godt legge til Champion multitilskudd som dekker vitamin- og mineralbehovet. Og da følger dere anbefalingene på sekken for det i forhold til hestens størrelse. En annen ting med denne perioden her, sånn, den er egnet til å justere hestens hold. Vi kan ikke justere holdet når vi kommer over i siste tredjedel, så de første to tredjedelene er nødvendig å bruke til den typen justeringer. Og her har vi litt forskning som kan gi oss gode argumenter for å holde hoppa i riktig hold. Vi har hatt et webinar tidligere om dette her med holdvurdering, der vi forteller mye mer om både hvordan du vurderer holdet til hesten, og hvordan du fôrer for å endre på holdet, enten det er opp eller ned. Så er dere interessert i det, så kan dere se det, mer om det i webinaret vårt. Men en sånn grov oppsummering er at vi legger hestens hold i en skala mellom 1 og 9, er det vanlig å bruke. Der vi 5 er midt på 3, som er der vi ønsker å ha hesten. Og 1 er en kraftig undervektig hest, mens 9 er en kraftig overvektig hest. Og forskningen da, den viser at overvektige hopper, den får tyngre fødsler, og særlig også hvis hoppa er utrent, det å ha hoppa i litt grann kondisjon, det er veldig positivt også for å få en lett fødsel. I tillegg så får overvektige hopper dårligere brunster og lavere drektighetsprosent. Det er rett og slett mye vanskeligere å få en overvektig hoppe drektig enn en normalvektig. Og da må man selvfølgelig tenke på det allerede før hoppa blir bedekt, at man justerer holdet så det er ideelt. En overvektig hoppe eller en overvektig hest generelt har jo større sannsynlighet for forfangenhet. Og i den perioden hvor hesten er drektig, så er det en del hormonelle forandringer som også kan være med på å forsterke den sannsynligheten for forfangenhet. Så det er også av den grunn spesielt viktig å holde den drektige hesten i riktig hold. Vi ser også at når hoppa først har følge, så vil den overvektige hoppa melke betydelig dårligere enn den normalvektige. Da må vi riktig nok litt opp i hold. Det skjer ikke så fort hesten når hold poeng 6, men hvis vi kommer opp i en 8 og 9, så melker de hoppene generelt betydelig dårligere enn de som er i riktig hold. Og det får jo følger for følgets utvikling. Hvis vi ser i motsatt retning, så er de undervektige hoppene, de vil kunne melke godt lenge. Og det gjør de fordi at de tapper av sine egne reserver. De bryter ned sine egne muskler for å frigjøre protein til å lage melk av. Men det kan de bare gjøre til et visst punkt. Og hvis hoppa faller under holdpoeng 4,
så går det også utover melkemengden. Enten det, eller hvis du i underskudd i veldig lang tid, eller noenlunde lang tid. Og en annen ting at hvis vi først har fått en hoppe undervektig før fødsel, så har vi store problemer med å tilføre nok energi til at du i tillegg til å melke også greier å gå opp i hold. Så der det også gode argumenter for at vi fortsetter med å holde hesten i riktig hold. Energibehovet, det endrer seg jo, eller næringsbehovet, det endrer seg jo også en del i løpet av den siste tredelen av drektigheten. Jeg vet ikke om du vil si litt om det, Jan Anders? Vi ser. Vi har jo sett litt grann på den kurven, men for å oppsummere og få litt sånn tall på det, så så vi det at siste tre månedene av drektigheten, når fosteret vokser ganske mye, så øker energibehovet med ca. 25%. Og i samme periode så øker mineralbehovet med ca. 30%, sånn for alle mineralene. Men vi har spesielt kalsium og fosfor som øker en del mer, og der pleier vi å si at økningen på ca. 60%. Og det handler om at det denne perioden som skjelettet til følge skal utvikle seg. Det skal fylles med kalsium eller mineraliseres. Og for å få et sterkt og holdbart skjelett på følge, så det viktig at hoppa får tilstrekkelig med kalsium i denne perioden her sånn. Og så vi ikke så mye på proteinbehovet, men vi kan ta med også at den øker med ca. 40% i siste trimester av drektigheten. Og det også viktig for at muskler og organer skal utvikle seg viktig hos følge, og for at vi skal få et sterkt føl som forberedt på å klare hverdagen når det blir født. Men så har vi jo da også utfordringen i den perioden her sånn, når behovet øker og hoppa trenger mest, altså i drektigheten da, så er jo at det trenger enda mer når vi kommer over i laktasjonen. Men utfordringen når behovet til hoppa øker og vi gjerne vil at det skal spise mer, jo at nå begynner det følget her å bli ganske stort. Vi pleier å ha som grov tommefingerregel at følget kommer til å veie ca. 10% av kroppsvekta til mora. Så 500 kilos hoppe, hun har da et 50 kilos føll inni seg, og det gir dårlig plass for alt det andre som var der fra før, da, fordøyelsessystem og de organene som der. Og det rett og slett kan være vanskelig å få hoppa til å orke å spise nok i den perioden der sånn. Så det handler om at man da velger de rette fôrmidlene og sørger for at hun får nok næringsstoffer på den mengden fôr hun orker å spise. Og da er det noen triks for hvordan vi kan få til å dekke det der. Man kan gjerne prøve å øke grovfôropptaket hvis hoppa orker det. Ellers så vil gjerne beste trikset være å finne et grovfôr med et høyere næringsinnhold, gjerne høyere energi og høyere proteininnhold. Så hvis man har mulighet for å gå opp en H-klasse, så det fornuftig. Selvsagt så skal man ikke ha et brått fôrbytte sånn på siste delen av drektigheten, men man kan forberede det her litt og kanskje ha en mjuk overgang og forberede fordøyelsessystemet på det fôret som hoppa skal ha i den siste perioden. Men det som ofte veldig fornuftig, det å gå over til kraftfôrblanding som har et noe høyere proteininnhold og som gjerne har en litt annen sammensetning av vitaminer og mineraler, og spesielt da høyere innhold av de mineralene som viktige for utvikling av skjelettet og sånt noe. Og i den perioden her så blir det for de aller fleste nødvendig å måtte øke kraftfôrmengdene sånn at hoppa får tilført det her da.
Så har du et bra fôr å anbefale til deg, Idun? Ja, det er jo Champion Oppdrett som har vært slageren til de fleste avlshester i ganske så mange år. Og det fôret er jo ikke likt som det var da det ble utviklet opprinnelig. Det har jo vært mye forskning som har vært gjort i løpet av den tiden oppdrett har funnet. Og når det blir, når man finner at det er endringer som kan gjøre fôret enda bedre, så blir det tatt med inn i våre fôr. Så om man sammenligner resepten nå og for 20 år siden, så er den ikke lik. Men oppdrett har alltid hatt et høyere proteininnhold enn andre fôr til vanlige voksne hester. Det har 70% høyere proteininnhold, og det har også en tredjedel høyere kalsiuminnhold enn fôr til vanlige voksne hester. Stivelsesinnholdet, det er det som vi kaller for moderat. Det er 17%, som er sånn midt på tre, eller litt lavere enn midt på tre. Mens mineralinnholdet, det er generelt høyere, og det er noe en ting, men i tillegg så er det tilpasset de behovene som avlshopper og unghester har. Og her har vi jo lagt opp til at vi har kommet med noen anbefalinger om mengder som dekker avlshoppas vitamin- og mineralbehov. Men det er ikke alltid at det kommer jo an på om hvor mye gråfôr hun spiser ved siden av, om de mengdene det akkurat passer dekker hennes energi- og proteinbehov, eller om det blir for mye eller for lite, avhengig av hva det er i gråfôr og hvor mye hun spiser av det. Men altså, det dekker vitamin- og mineralbehovet ved mellom 0,4 og 0,5 kilo per 100 kilo kroppsvekt. Noe som det tilsvarer 2-2,5 kilo til en 500 kilo sats, for eksempel en varmblodstraver, eller en litt stor kaldblodstraver. En litt større varmblodsridehest på 600 kilo, den trenger 2,5-3 kilo for å dekke vitamin- og mineralbehovet. Og har man en mindre hest, for eksempel en nordlandshest eller islandshest på sånn rundt 350 kilo, så må man ligge i området mellom 1,4 og 1,8 kilo for å dekke hestens vitamin- og mineralbehov. Man kan fint gi mindre om hesten ikke trenger fullt så mye på grunn av et godt grovfôr, men da må man legge til litt multitilskudd ved siden av, fordi da har man ikke dekt alt gjennom kroppsfôret. Ellers så er lucerne her også et fôrmiddel som mange bruker til avlshopper, særlig på slutten av drektigheten. Det er jo et grovfôr som er nært beslektet med kløver. Det har høyt protein og kalsiuminnhold, og begge deler er jo gunstig til den typen hest vi snakker om nå. Men samtidig så er det ganske sånn konsentrert i formen. Jeg kan kalle det et konsentrert grovfôr. Vi har to typer av det. Vi har det som lucernepellet, som bare er, det er ren lucerne, 100% lucerne, som er kappet opp i små biter og presset til pellets, og egner seg veldig godt til bløting. Kan spises tørt, men i litt større mengder så bør det bløtes. Og så har vi Champion Lucerne Omega 3, som er hakka lucerne, bare hakka høy, kan du si, og tilsatt litt olje og pelleterte linfrø, altså blandet inn linomega, rett og slett. Og den trenger, er mindre avhengig av bløting, for det er jo som et høy. Og lucerne er det mange som benytter seg av til drektige hopper. Man skal bare være litt forsiktig med maksmengdene, fordi at hvis man kommer noe særlig over 2 kilo om dagen, så kan man få en liten sånn hormonvirkning av det. Og det er jo mye hormoner som er i sving i en drektighet, og vi ønsker ikke at lucernene skal påvirke hormonspillet i kroppen til hesten. Så vi sier maksmengde på 2 kilo om dagen, men det pleier å holde rikelig til de som bruker lucerne. Jeg vil også gjerne trekke fram litt om dette her med omega-3, for der er det gjort en del forskning, og det er funnet veldig mange gode, positive effekter på kroppen, både til mennesker, men også til hest. Og dette her er ikke sånn synsing, det er gjort ordentlige forsøk på det. At det demper betennelsesprosesser, og det bedrer immunforsvaret. For eksempel så var det et forsøk der man ga omega-3-tilskudd til drektige hopper, hvor halvparten fikk tilskuddet, og halvparten var kontrollgruppe som ikke fikk tilskuddet.
Og de fikk det fra dag 250 i drektigheten, og helt fram til 74 dager etter fødsel. Og så undersøkte de hvor god læringsevne føllene hadde. Fordi man vet på menneske at menneskebabyer, der mammaen har spist tilstrekkelig med omega-3 gjennom svangerskapet, de har bedre hjerneaktivitet og skårer bedre på IQ-tester senere. Men de undersøkte altså det samme på føll, og fant ut at de gjorde noen sånne læringstester, og fant ut at de føllene som var etter mødre som hadde fått omega-3-tilskudd, de trengte færre repetisjoner før de hadde lært disse mestringsøvelsene, enn de som var i kontrollgruppen. Et annet forsøk var gjort på hopper før de ble bedekt, som der de beviste at hester som hadde fått omega-3-tilskudd i tiden før, de hadde en bedre score på slimhinna i livmora, som altså gjør da at livmora var bedre egnet til å ta imot et befruktet egg. Og de hadde høyere progesteronnivå, altså progesteron er jo et hormon som er veldig viktig for å opprettholde drektigheten. Og de hadde en raskere renselse etter fødselen, altså de kvittet seg lettere med etterbyrd og uhumskheter som skulle være igjen i livmora etter fødselen. Så omega-3 er noe som man absolutt skal ha i bakhodet, at kan ha mange gode effekter for årsoppene våre. Jeg vil bare ta med den her Champion Omega også, for det er rett og slett pelleterte linfrø, eller ekstruderte linfrø. Og linfrø er jo en veldig fettrikt frø, som inneholder mye omega-3. Og det er varmebehandlet på en sånn måte at det stopper de der enzymene som setter i gang harskning, og er helt trygt å fôre med. Og det fine med det, i tillegg til omega-3-innholdet i det, det er at det er veldig fettrikt. Så det egner seg godt til en del hester som får høyt energibehov da, i forbindelse med drektighet og følging. Det har også høyt proteininnhold som passer fint i den perioden her. Sånn. Men vi skal bare huske på at det er ikke tilsatt vitaminer og mineraler, det er i den grønne serien vår. Sånn at det er, hvis man bruker mye av det, så må man huske på at det ikke er tilstrekkelig til å dekke vitamin- og mineralbehovet. Og Linomega det er et fôr som man kan ha i bakhodet hvis man har hopper som tidligere har vært forfangne. For det er et spørsmål som jeg får rett som det er. Kan jeg sette føll på min tidligere forfangne hest? Eller vil den fôringen som man er nødt til å gi i løpet av drektighets- og ikke minst laktasjonsperioden, vil den risikere at hoppa blir forfangen igjen? Og her er alfa og omega at vi må holde hoppa i riktig hold gjennom drektigheten. For hvis man starter en laktasjon med en hoppe som er overvektig, og ikke minst er overvektig i tiden rundt følging, så har man et dårlig utgangspunkt for en tidligere forfangen hest. For det er en del hormoner som sagt som er i sving i en drektighet, og noen av de er også med på å trigge forfangenhet. Så vi skal øke fôrmengden sakte og forsiktig fram mot føllingen, men når hoppa først har følla, så får hun et kjempestort energibehov, og så lenge hun bruker opp energien som hun spiser, så er det betydelig mindre risiko for forfangenhet enn om hun skulle lagre den energien i kroppen som fett. Så har man greid å slanke hesten, og man klarer å holde den slank gjennom drektigheten, så har den hoppa ikke noe nevneverdig større sannsynlighet for å være forfangen gjennom laktasjonsperioden enn en helt annen vanlig hoppe. Likevel så prøver man jo ikke akkurat å trigge det. Man kan gjerne gi hoppa rikelig med kroppfôr, men man kan jo unngå de mest stivelsesrike fôrene, og kanskje bruke for eksempel Linomega, som er fettrikt og har høyt energiinnhold for de som kommer fra fett. Kan hoppa gå på beite, er det også mange som spør, og jeg vil jo egentlig si at det synes jeg er veldig synd hvis man setter føll på en hoppe som ikke, man selv mener ikke kan gå på beite, for da gir man jo ikke følget den beste starten i livet, med mye utegang og mye tilgang til frisk gress og alle de positive tingene der med å gå på beite. Men de aller fleste tidligere forfangne hester
kan også gå på beite, men man skal kanskje se litt på hva slags beite de går på. Ikke sette dem ut på de aller kraftigste beitene. Kanskje ikke la beitesesongen gå fra tidlig i mai til sent i september. Og følge nøye med på hoppa underveis. Og så kommer følgingen, og det er tiden alle har gledet seg til, og det er helt magisk, fantastisk når følget kommer ut. Og for hoppa er det også stort sett en stor lettelse, det er tungt på slutten, og plutselig så er det god plass i magen, det er det ene, og det andre er at hun får starte melkeproduksjon, som krever utrolig mye energi, og den skjer veldig brått, den endringen her sånn. Rett og slett over natta. Og med en gang, hvis man skal ta det som skjer med en eneste gang, følger jeg ute, så blir hoppa gjerne veldig sulten. Så legg gjerne til hun høy med en gang hun reiser seg opp i brystleie igjen, så kan hun godt få lov til å begynne å spise litt høy. Og kraftfôr kan man jo vente noen få timer med, men allerede samme dagen som vi følger, så må man begynne opptrappinga til å komme opp i fôrmengder, fordi vi kommer til å få et stort behov som vi må bruke tiden så effektivt som mulig for å komme opp i fôrmengder. Og før vi går videre med fôring av hoppa etter at det har født, så må vi nevne at det går nesten alltid helt perfekt med fødsler, men det er noen få ganger det ikke går etter planen. Hvert år så blir det noen få morløse fall hvor hoppa dør i nær tilknytning til fødselen. Og det aller, aller beste er om man greier å finne en amme til følge. Det er på alle måter best, inkludert for lommeboka. Men det er ikke alltid det lar seg gjøre. Og da har vi i felleskjøpet så har vi følgemelk, eller altså hoppemelk i pulver, som vi kan skaffe på kort varsel. Vi har det ikke ute i alle butikkene til enhver tid. Men vi har veldig mange butikker har en sånn 3 kilos bøtte stående, som varer i noen få dager, sånn at vi rekker å få bestilt opp litt større sekker som kan vare litt lenger. Ta gjerne kontakt med oss, enten det er helligdag eller hverdag, for vi prøver så godt vi kan å hjelpe til med å åpne butikken om det skulle være på en søndag, for det følget trenger jo mat. Så vi hjelper til så sant vi kan. I tillegg så har vi en nyhet fra i år, og det er at vi har råmelkpulver. Det er opprinnelig lagd til drøvtygger. Men det har, så sant følget har fått noe råmelk fra mora si, så er det absolutt verdt å forsøke å gi følget bedre immunforsvar ved å gi råmelkspulver ved siden av hvis de ikke har fått tilstrekkelig med råmelk. Så hvis dere skulle havne i en sånn situasjon, så ta kontakt, så har man i hvert fall noe som kan gjøre overlevelsesprosenten litt bedre for følget. Melk, Anders. Ja, kan ta og snakke litt om hvordan melk og melkeproduksjonen går i den perioden her sånn. Jeg har funnet en figur som viser hvordan melkeproduksjonen utvikler seg gjennom laktasjon. Og den er jo egentlig da en illustrasjon av det faktum at ei hoppe hun produserer melk som tilsvarer mellom 3 og 3,5% av kroppsvekta si. Så altså ei 300 kilos hoppe, hun vil lage rundt 10 liter melk om dagen, ei på 400 rundt 14, og som er vist her i figuren, ei hoppe på 500 kilo, hun vil i høylaktasjon komme opp i ca. 17 liter på det høyeste. Og det ser den opptrappinga, den skjer i løpet av den første måneden, og så flater det litt gradvis utover gjennom laktasjonen der sånn. Så det er mengdene i hoppemelka. Altså hvis vi ser litt på hva som inneholder i denne melka, så er det først her proteininnholdet. Og det ser vi at det er absolutt høyest i starten av laktasjon, rett etter fødselen, og så avtar det gradvis utover i laktasjonsperioden. Og her synes jeg det er litt ålreit å nevne at
sammensetningen av mjølka, og da særlig proteininnholdet, den ser egentlig ikke ut til å endre seg noe særlig med hvordan vi endrer på rasjonen til hoppa. Det som skjer hvis ikke fôrrasjonen til hoppa inneholder nok protein for å gi eller lage den melka med det proteininnholdet som er skapt for å gjøre, så vil hun heller tære av seg selv og ta sine egne proteinreserver og sørge for at det følger får det innholdet hun skal ha. Men det er selvsagt ikke en gunstig måte å gjøre det på. Og det som etter hvert skjer, hvis man ikke har tilstrekkelig med protein i rasjonen, er at melkemengdene går ned. Så sammensetningen endrer seg ikke noe særlig, men mengdene vil komme til å endre seg. Og dere ser også proteininnholdet, det starter på rundt 3,5% helt i starten, eller 30 gram per kilo melk da, og avtar helt ned til 1,5% i slutten av laktasjonstida. Og det har det vært gjort mye undersøkelser på, og man vet da at for å få det proteininnholdet uten at det hoppet tærer av seg selv i første laktasjonsmåned, så må man fôre med 50 gram per kilo melk hoppa skal gi. Og hvis dere ser tilbake igjen på den forrige kurven som sa noe om melkemengdene, hvis 500 kilos hoppe skal opp i 17 kilo ut i andre tredje laktasjonsmåned, så har behovet synket litt grann ned til 44-45 gram per liter, men det kan gange 45 gram per liter med 17 liter, så får man ganske store proteinmengder som den hoppa trenger for å få det her i melka si. Og så kan vi bare kjapt se innom fettinnholdet. Det følger litt som protein, det er veldig høyt i starten og synker utover, mens sukkerinnholdet i melka, det starter lavt og stiger utover i laktasjonen. Hvis man sammenligner det her med andre melketyper, så kan vi litt sånn, ja, i anførselstegn si at hoppemelk er kumelk som er uttynnet, men som er tilsatt ekstra sukker. Og det ser vi her da med kumelk og menneskemelk og hoppemelk med hvordan innholdet er vesentlig høyere på for eksempel sukker da i hoppemelka. Ikke sånn man trenger å gå rundt og huske på når man skal fôre hoppa, men det er litt ålreit å ha noen ideer om hva som skal til da. Og så hadde vi lyst til å vise dere litt sånn hvordan man skal løse de her utfordringene som skjer fra slutten av drektigheten og fram til, eller når hoppa har følget. Dere som har sett noen webinar før har sikkert sett at vi bruker noen illustrasjoner fra det dataprogrammet som heter PC Horse. Men for dere som ikke har sett det her før, så skal jeg kjapt forklare litt sånn hva det er vi ser på her. For det her er et dataprogram som vi legger inn forskjellige definisjoner på den hesten vi ønsker å regne ut behovet på. Og i det tilfellet her så har jeg lagt inn varmblods traverhoppe på 500 kilo som går ut i luftegård og som er 11 måneder drektig. Helt på slutten av drektigheten. Da har programmet regnet ut hvor mye hoppa trenger av energi og protein og alle mineraler og vitaminer som er listet opp nedover her sånn. Og så har man her mulighet for å velge hvilke fôrtyper man skal gi den hoppa. Nå har jeg valgt å bruke et H2-høy, og jeg har satt opp Champion oppdrett, og jeg har gitt litt saltslikkestein. Og når jeg setter opp mengdene her sånn, så viser da det programmet om jeg har hvor mye jeg får av hvert enkelt næringsstoff fra den fôrrasjonen der. Så ser dere her at vi har en liten rød strekk som går nedover her sånn, som det står 100% over. Det er der vi ønsker at vi skal være når vi på en måte har satt opp rasjonen, da gir vi akkurat det hoppa trenger av det næringsstoffet. Så ser dere forklaringen her, at hvis det blir for lite av noe, så blir de søylene røde. Og det blir ikke det med en gang man går under, sånn som her, men det er når det blir kritisk lite og man trenger å gjøre noe med det.
Og dere ser også at de blir gule hvis det blir alt for mye av et næringsstoff. Og da handler det også om så mye at det kan være skadelig å få mer av det. Så enkelt av de vannløselige B-vitaminene her nede, som får veldig, veldig mye av fra grovfôret, som er helt ufarlig, de bryr oss ikke så mye om de er langt over 100% streken, så lenge de ikke blir gule. Andre stoff som er mer giftige og lettere kan gi forgiftninger, vil bli gule mye tidligere i dette programmet. Og nå ser dere da at den hoppa som er rett før følging, hun får dekka behovet sine fint med 8,5 kilo tørt høy og 2 kilo champion oppdrett og 15 gram fra saltstein. Og det er greit å merke seg det at det her er jo en relativt beskjeden grovfôrmengde. Men det programmet her det regner også hvor mye tørststoff hoppa får. Og fra både grovfôr og kraftfôr her så ligger vi på ca. 1,8 kilo tørststoff per 100 kilo kroppsvekt. Men fra grovfôr alene så er det så vidt over 1,5 kilo tørststoff per 100 kilo kroppsvekt, som er liksom minimumsgrensa for hvor mye grovfôr en hest skal ha. Men vi har valgt å sette inn det fordi vi vet at det kan være utfordrende. Men det er fint hvis man får til å gjøre andre ting også. Og den kaka her den viser hvor stor andel av rasjonen er grovfôr, den grønne, og kraftfôr, den gule. Bare for å ha et lite bilde på det. Men det jeg nå skulle frem til å vise, da, det er at når den hoppa her følger, så skjer det noe med behovet. Nå har jeg sagt at den hoppa her følga i går. Og samme hesten, samme fôrrasjonen, får nå for lite både energi, protein, lysin, som er en aminosyre som er viktig for tilveksten, og kalsium og fosfor. Og vi ser også at noen av de mineralene har kommet noe under 100% streken, men de har ikke blitt røde. Så her handler det jo litt om hva kan vi da gjøre umiddelbart etter at hoppa har følget for å klare å trappe opp og for å klare å følge den her mengden som hoppa skal ha. Bare ta bort den der. Sånn. Og da har vi foreslått en opptrapping med samme grovfôrmengde, og vi har tatt og økt til 3 kilo oppdrett og til 2 kilo havre har vi vært å ta inn her. Og da ser dere at vi kommer på plass og får dekka 100% av energi og protein, noe over på lysin, og vi får med kalsium og fosfor, og vi kommer noe høyere på resten av mineralene her sånn da. Så det er jo en måte å løse det der på. Ja, nå tror jeg vi mistet presentasjonen her, ja. Jeg kan sette den på igjen, ja. Ja, kanskje du får til det. Men her er det, dette her er jo et tema som, er, som opptar veldig mye, mange. Hva slags kraftfôr og hvor mye av dette kraftfôret skal vi gi? Og her er det er ikke bare én fasit, det er ikke sånn at vi kan si at det å gi akkurat den mengden som var i eksempelet til Jonna Anders her, er den eneste løsningen. Men vi har også lagd noen andre eksempler her. Vi kan være enige om at hoppa har et stort behov, og at det behovet ikke bare går på energi og protein, men det går også på vitaminer og mineraler, så vi kan sørge for at vi får dekning på vitaminer og mineraler, så er det flere forskjellige muligheter for hvordan vi dekker energibehovet og proteinbehovet. Nå tror jeg den er med igjen. Ja, har du da funnet frem her da? Ja, nei, jeg står egentlig på den samme enda, men det vi hadde på en måte, vi hadde tenkt å vise litt i dette programmet, men det var litt, det ble ikke så veldig synlig, så derfor så har vi forhåndsgjort litt ting da. Så det vi tenkte litt på, det var jo for eksempel en hesteeier som kanskje ikke har lyst til å gi så mye havre til hesten sin.
Og som jeg sa, det her er jo bare et eksempel. Man kan på en måte gjøre litt hva man vil med å leke seg i det her programmet. Så her har jeg tatt ut havre, og så har jeg puttet inn betfiber og sojaolje, som jo mange syns er en fin ting å bruke i den perioden her. Så fremdeles så har vi jo 3 kilo oppdrett, som da skal være med å gi protein og vitaminer og mineraler, men vi har byttet vekk havre med noe mindre stivelsesrik, da, fett og fiber, og vi har holdt den samme grovfôrmengden. Ja, hva skal vi si om grovfôrmengden her, som blir 8,5 kilo, ikke nok tørt høy, men til en havresuppe som i eksempelet her er 500 kilo. Det er vel ikke noe over gjennomsnittet akkurat? Det er jo ikke noe mer enn det må være, så det her er jo nesten bare en pekepinn på hva er minimumet, og så må man jo gjerne kunne legge til mer. Jeg vil bare si det er bare positive ting med det hvis hoppa har god nok appetitt til det, og kanskje greier å spise mer. Jeg prøvde å lage et eksempel. La oss si at en hoppa greier å spise 13 kilo da, tørt høy. Da vil jeg få dekka energi- og proteinbehovet sitt hvis jeg går ned til 2 kilo champion oppdrett. Da er det jo en forutsetning at her har jeg brukt et grovfôr som er H2 og som har 70 gram fordøyelig protein per kilo tørrstoff. Så det er klart at kvaliteten på det grovfôret her, det vil spille inn og har egentlig en stor rolle i hvordan vi får dekning her sånn. Så ja, hva vil du si til hoppeeiere som ikke vi helt vet om det er proteinrikt eller hva det er? Kan man ta noen gjennomsnittsverdier, eller hva skal man gjøre? Ja, altså noen har jo en litt formening om hvordan de har dyrka grovfôret sitt og tar utgangspunkt i det i forhold til både gjødsling og slåttetidspunkt, men det er ikke så lett å vite det sånn helt uten videre. Så vi anbefaler jo på det sterkeste at man tar en grovfôranalyse for å få sjekka kvaliteten. Det er ikke sikkert at grovfôret har så mye næring som det en tror, og hvis det skulle vise seg at det er mindre, så må man kompensere med det med å enten gi mer eller å gi andre fôrtyper som kan tilføre det hvis man ikke har mulighet til å bytte til et annet grovfôr. Men en annen ting her, altså tidligere så var det jo vanlig at man la til kalk i rasjonen til hesten, at man ga en neve kalk hver kveld til de som var drektige. Og her ser vi jo på det eksempelet som du har her, at kalsium er den grønn, men den er ikke helt oppe på den røde strekken. Nei, altså nå når jeg gikk ned fra 3 til 2 kilo oppdrett, så ser vi at den ble ikke helt oppe på den røde streken, men jeg har ikke puttet inn noe kalsium her sånn. Og det er jo litt fordi at 2 kilo er noe under det vi egentlig anbefaler i den perioden her, men vi ser at det kan fungere. Men vi ville jo vært tryggere hvis vi i hvert fall hadde visst noen ting om grovfôret vårt, for vi balanserer sånn litt grann på kanten her sånn. Og vi har jo den her champion grovfôranalyse som er mulig å kjøpe i butikken og få tilsendt analysesvar som både gir deg energi og protein og også mineralinnholdet, sånn at man eventuelt kan gjøre justeringer hvis det skulle vise seg å være veldig lite. Og får man et analysesvar som viser mindre enn 2 gram kalsium per kilo tørrstoff, så kan det være nødvendig med kalsiumtilskudd. Da må man se litt på det. Men man får se på de andre verdiene på den analysen også, for er det lite av alt, eller man gir mindre enn de 2 kiloene som vi har satt opp her, sånn, så blir det mindre av alle her. Så da kan det hende at multitilskudd er et like godt alternativ for å bøte på det, da. Så vi kan jo på mange måter si at det er en hårfin balansegang. Lyst bare til slutt å ta fram et lite sånn eksempel at hvis man går litt grann ned på høy igjen, går ned igjen til 11 kilo, så kan man komme opp til 3 kilo oppdrett og få samme energi- og proteintilførsel, men få bedre dekning på mineralene da. Må vi også understreke at her er det, i eksempelet her er det jo brukt helt tørt høy. Ja. Så det er bra du påpeker, Idun, for har du en ensilasje så blir det jo flere kilo av det, men det blir ikke noe mer tørrstoff på den grunn da. Men har du for eksempel en ensilasje med
70% tørrstoff, så må du gi i hvert fall en 13 kilo for å tilsvare de 11 kilo av tørte. Og har du så vått som en 50% ensilasj, så må du jo opp en 18-18,5 kilo for å få det. Og da føles jo i hvert fall mengden litt mer da. Og som dere ser her, så er vi innenfor på den her, men ja, det er noen eksempler. Det er mange, mange, mange mulige måter å løse det her på, men det hjelper å vite litt om grovfôret, og det hjelper å sette seg ned og kalkulere lite grann. Og PCH vil jeg absolutt anbefale som et godt verktøy til å kunne se på sånne type ting. Ja. Skal jeg si litt om den perioden som vi kaller topplagt personen, da. Og der kan man dele det inn i at noen av hoppene, de er innendørs når de er i topplagt personen, altså den tiden som er sånn 2-3 måneder etter følging, når de melker aller, aller mest, mens mange er ute på beite. Så skal jeg først si litt om de som er nødt til å være inne, altså nå mener jeg ikke døgnet rundt, men de som får næringen sin fôret inne. Det gjelder stort sett de som følger veldig tidlig i sesongen eller veldig sent i sesongen, altså følger hoppa i februar-mars, så er du jo på topplaktasjon i april-mai, og da er det for tidlig å gå på beite og dekke næringsbehovet sitt fra beitegress. Og det samme hvis hoppa følger i juli, så er du topplaktasjon i september-oktober når beitene heller ikke er noe å stole på. Så har man en hoppe som er i topplaktasjon og skal fores inne, så må man huske på at hoppa og følge har også i de periodene veldig godt av å være mye ute, så har vi selvfølgelig så mye ute som årstiden tillater det. Men når det gjelder fôring, så blir vi da avhengig av å bruke høy eller ensilasje, fri tilgang til grovfôr med høyt næringsinnhold, gjerne H1 eller H2. La hoppa spise så mye hun vil. Bare så lenge det ikke går utover at du orker å spise nok kraftfôr også til å dekke behovene, sånn som hun Anders viste nå i sted, så kan det faktisk være at du spiser for mye grovfôr og dermed ikke kan få nok kraftfôr, så kan det gå utover vitamin- og mineralbehovene hennes. Proteininnholdet, det kan vi gjerne holde litt høyt, tror jeg, hoppa i den perioden her sånn, og over 65 gram per kilo tørrstoff, gjerne enda høyere, oppe i 80, 90, 100 år, så fint. Pass på at den hygieniske kvaliteten er helt topp. Følget skal altså stå og puste inn lufta som kommer fra dette høyet her sånn. Så pass på at det er muggfritt og ellers god hygienisk kvalitet. Når det gjelder kraftfôr, så er det jo Champion Oppdrett som kommer til å gi den hoppa her sånn som skal fôres inne i topplaktasjonen, den aller største delen av næringsstoffene sine. Og som Jon Anders viste i sted, så kan det være gunstig at man gir en grunnmengde med oppdrett. Har man behov for mer enn det, så kan man fylle på med et fôr fra den grønne serien, for eksempel havre eller betfiberolje. Mens de hoppene som er i topplaktasjon i den tiden hvor de går på beite, de har jo en litt annen problemstilling. Her sånn har jeg tatt med en kurve over proteininnholdet i beitegras, hvor vi ser ukenummeret bortover på x-aksen, og så er det prosentene med protein oppover på y-aksen. Og beite er ikke ensformig over hele Norge. For det første så har vi ulikt klima i ulike deler av landet. Vi har ulik næringsinnhold i jorda, og vi har ulike grasarter, vi har ulik gjødsling. Så her er det veldig mange faktorer som påvirker hvor mye protein og næring det er i beite. Men dette her er en kurve som viser et sånt gjennomsnittlig norsk beite. Og her ser vi at det er til å starte med. Så er det i uke 19, som jo er i begynnelsen av mai, så er det høyt proteininnhold oppi 20%. Så synker det utover, og når vi kommer til at graset har blomstret, eller den tiden på året, så synker proteininnholdet ganske mye. Og nå er vi ute i juli, andre halvdel av juli her sånn, så er proteininnholdet betydelig lavere. Og dette her er da med forbehold om at beite ikke er gjørsla underveis, for hadde det blitt gjørsla i den tiden her sånn, så hadde ikke den kurven gått så mye nedover her, da hadde den gått litt opp først,
før den eventuelt gikk nedover igjen om man ikke fylte på med mer gjødsel. Så hvis vi skal ha hoppa ute på beite gjennom topplaktasjonen, så kommer det an på årstiden om hun får dekt behovet sitt. Fordi hvis vi nå sier her i uke 21, så trenger hoppa å spise 40 kilo gras av dette gjennomsnittsbeite her sånn, for å få dekt proteinbehovet sitt. Mens hvis vi kommer over i uke 28, som da er i begynnelsen midten av juli, helt i begynnelsen av juli, tror jeg, så er vi på 51 kilo gras. Men husk på det at vi har her ganske lavt tørststoffinnhold i graset, og mange hopper spiser fint 51 kilo gras, og 40 kilo gras er i hvert fall ikke noe problem. Men når vi begynner å komme over det, og vi kanskje har kommet helt ut i uke 34, som er et stykke ut i august, da må hoppa spise over 100 kilo gras for å få dekt proteinbehovet sitt, og det vil jeg si er tilnærmet umulig å få en hoppe til å spise så mye. Og da er vi i den situasjonen at hun kommer i underskudd på protein, fordi hun melker fremdeles, hun gir fra seg protein hele tiden her sånn. Og hun kommer til å tære av sin egen kropp og musklene sine for å gi protein til følge. Og det er en unødvendig situasjon å tære så mye på hoppas egen kropp. Så det som vi er nødt til å gjøre da, er at vi må i hvert fall minimum deler av beitesesongen, så må vi tilleggsfôre. Og da er det jo oppdrett som er proteinrikt og ellers har vitamin- og mineralinnhold som egner seg, som vi anbefaler. Og det bør man begynne med allerede her når vi ser at beite er i ferd med å miste proteininnholdet sitt. Det kan man se på utviklingen av graset, og litt også selvfølgelig på mengden av gras betyr jo mye her, om det er god tilgang eller om det er knapp tilgang. For det hjelper jo ikke om det er godt proteininnhold hvis det er litt knapp tilgang på gras. Så for å dekke behovet så er vi altså, det er nødvendig å gi proteintilskudd i den andre halvdelen av beitesesongen, med mindre beite er spesielt godt. Vitamin- og mineralbehovet, det kan vi også gi en mulighet til å dekke ved å sette fram en sånn VM-blokk, som er VM står for vitaminer og mineraler. Og det kan vi sette fram på beite, som gjør at hoppa har tilgang til vitaminer og mineraler og kan forsyne seg av det selv. Når det gjelder følge og spise kraftfôr, så er det bare positivt at følge får lov til å smake av moras kraftfôr. Vi skal si mye mer om fôring av følge underveis i den perioden her, sånn, om en uke i det webinaret vi skal ha da. Husk også på at det å lage melk, det krever mye vann. 1 liter melk, det krever 4 liter vann å produsere, så den hoppa som skal produsere mellom 15 og 20 liter melk, hvis det er en stor hest, den trenger å drikke utrolig mye. Så pass på at det er god tilgang til vann på beite. Og husk også salt, fordi melk inneholder også salter, så hoppa blir tappet for salter og klarer ikke å binde nok vann i kroppen hvis du ikke har nok salter i kroppen. Og pass på også når man har saltsteinsåene fremme på beite, følg litt med på følge at ikke det blir stående å spise av saltstein unødvendig mye, fordi da vil du få diaréen. Mange følg synes den saltsmaken er litt spennende. Og så når beitesesongen begynner å gå mot hell, hvordan vet vi det? Når skal vi ta inn hoppa fra beite? Og der er det igjen store variasjoner gjennom vårt lange land. Vi kan ikke si et ukenummer eller noe sånt på hvilken dag det er riktig å ta inn hestene fra beite, men vi kan si litt om hvilke faktorer man må ta hensyn til. For det første er det grasmengden på beite, som jo betyr mye hvor hardt det har vært beita gjennom sommeren. Begynner det å bli knapt med gress på beite, så er det kanskje bedre å ta hoppa inn, sånn at man kan gi jo tilstrekkelig med fôr inne. Har man gjødslet beite godt gjennom sesongen, blir det både mer i gress, men det blir også høyere proteininnhold i gresset, så det kan gjøre at beitesesongen kan være litt lenger. Det er jo ikke alle beiter er like lett å tilleggsfôre på, fordi hvis man har hestene på skogsbeite eller på fjellbeite, så er det vanskelig å komme til med å få gitt tilleggsfôring underveis. Så det kan også gjøre at man må ta inn hoppene litt tidligere.
Er det et beite hvor det har gått mye høst og blitt skitig ned, så skal man også tenke på at når det begynner å bli lite gress, så spiser hestene lenger ned mot bakken, og de får i seg mer parasittegg. Så da er det også noe man kan ta med i betraktningen om det kanskje er bedre å fôre inne for å unngå å få i dem alt for mye parasittegg. Nattetemperatur og nedbørsmengde, det må man ta med i betraktningen når man bestemmer seg for når det skal avsluttes, og selvfølgelig følgets alder, fordi er dette følget her født i mars-april, så tåler det jo fint å gå ute for det blir litt kjølig på natta, men hvis det samme, når vi kommer ut i september, men hvis det samme følget er født i juli-august, så kan det bli unødvendig belastning for følget å la det gå ut når det begynner å bli ordentlig kaldt på natta. Og så har vi kommet til den tiden hvor vi skal avvenne følget. Det er flere måter å avvenne følget på, og der må man bruke den metoden man selv ser fungerer, men mange gir hoppa muligheten til å gradvis avvenne følget sitt ved at man skiller følget fra hoppa på natta. Det gjør også at melkemengden trappes litt ned, gradvis ned, sånn at det hoppa har litt mindre sannsynlighet for å få en veldig melkespreng når man tar følget helt fra til slutt. Og når følget da er helt adskilt, så dropper vi kraftfôret helt. Altså vi kan trappe ned litt når det er skilt på natta, og så dropper vi det helt når følget er avskilt. Og da følger vi med på juret til hoppa, kjenner på det daglig at det ikke er oversprengt, og at det er like hardt på begge jurhalvdelene, og at jurhalvdelene er like store. Fordi det er jo en økt risiko for jurbetennelse i den perioden her, som er det vi er redd for. Men når vi kjenner at juret ikke er hardt og sprengt lenger, og det har minsket litt i størrelse, så kan vi gi hoppa litt kraftfôr igjen hvis vi trenger det. Og da kan vi øke kraftfôret til vi har på vedlikeholdsbehovet til hoppa. Og husk også på at i den perioden hvor vi ikke får noe kraftfôr, fordi vi er avvenningsperioden og prøver å ikke trigge noe unødvendig mye melkeproduksjon, så har hoppa også behov for vitaminer og mineraler, så da må vi legge til det for eksempel som Champion multitilskudd i den perioden hvor vi ikke får noe kraftfôr. Ja, da er vi jo kommet rundt. Ja, vi har jo gått gjennom hele kurven igjennom her, og vi har gått gjennom hele runden på årshjulet. Vi har jo forlatt unghesten, eller følget har vi ikke sagt noen ting om, men fram til nå så er jo det følget blitt ernært gjennom mora. Så får vi vel sette opp en ny tid som vi går gjennom den, for nå har vi brukt tida vår og så vidt vært for det i dag, ser jeg. Ja, vi får se om jeg klarer å forberede en ny presentasjon til neste uke. Klarer du det? Ja, vi må vel kunne gjøre det. Vi har noen spørsmål som vi skal gå gjennom og svare seg. Vi hjelper dem som har sittet bak oss og svart her. Noen svar er lagt ut, og så har vi noen flere som vi kan sette oss ned og svare på nå etterpå. Og så blir jo webinaret lagt ut i opptak i morgen, sammen med da svar på alle spørsmålene som har vært i chatten. Og så husk den quizen vår som ligger ute i Facebook-arrangementet, så der ligger det en lenke til den som du kan svare på. Der trekker vi tre vinnere av en champion-overraskelse. Og så har vi jo i tillegg til det webinaret vi har nevnt noen ganger om unghest 22. april, så har vi også et om hvordan vi tilrettelegger for en god beitetid, som skal være 6. mai. Så da håper vi dere har fått med dere noe dere hadde nytte av i dag, og at dere har lyst til å følge med på de to siste webinarene vi skal ha før sommeren. Så da gjenstår det vel bare å si takk for oss. Takk for i dag. Ja, takk for i dag.